Faktisk, vi må spinne the wheel. Jeg vet dere... Faen... Oh, never mind. Fortsatt 3 timer. Damn. Ok, da. Gjør vi dette. Noen av dere skal spørre oss. Hvorfor spiller dere dette forferdelige tingen? Og til det sier vi, vi er fattige og vi har ikke bra spill. Og Martin vil ikke få Liverpool Company. Ja. Som er veldig dårlig. Spiller jeg, ja. Nei, du er. Åja. Dumbass. Ok, ta med ting. Bare dropp lommelykta og ta med det der. Ta med hva? Ting som ligger på siden her. Temperature. Sure. Gå da. Hvorfor skriker du? Sorry, jeg er... dysleksia. Nei, du... Gjør det veldig skjønt. Jeg er inne på dette rommet. Spøkelse er ikke her. Hvor er du? Kom inn på dette rommet. In your living. Her? What? Shit. Er du crucifix? Nei. Hva skjedde? Det er angrep. Nei. Nå så dere døde. Åh! Han tok meg. Åh. Han er ikke. Er det faktisk? Kanskje ta med crucifix neste gang. Sett ut kamera fremover. Well, what now? Jeg vet ikke hva jeg kunne spille. Ta og legg duka innenfor døra. Åja, ok. Gå vekk. Men du trenger ikke gå helt inn, du må bare sånn, stå utenfor og plassere den. Skjønner du, du står ferdig? Du vet, det går an å se på streamen min. Vi får se om jeg er snart ferdig eller ikke. Oi, jeg tar det som en nei. Jeg er på runde 48. Du er liten. Martin, du er liten! Ok, så det er ikke IMF-en. Fordi når han attacket, jeg brukte dette. Nei. Se på kamera. Men du, altså, du blir ikke IMF 5 før, men det er sånn 3 meter, 4 meter unna deg, liksom. Jeg hører skriving. Han var rett med oss, og den peier på 2. Så, ghostwriting. Ok, så ghostwriting. Ingen IMF 5. Jeg har ikke sett noen fingerprints enda. Jo, jeg ser det. Fingerprints, ok. Wisp, Spirit eller Duan? Hva faen er en Duan? Duan, det er sånn mischievous ghost that follow kids into the woods. Nei. Hei, barn. Nei, jeg vil gå inn der. Nei! Bare se på kamera litt. Hva? Bare se på kamera til du finner ut. Hva det er f***ig. Jeg kan ikke se det på grunn av synet mitt. Jeg kan kun se om det blir blått og ikke blått. Jeg føler så jævlig shit på Minecraft, Martin. Minecraft? Hvorfor på Minecraft? Hva er det? Åh, nei, nå kommer den. Hallo, gå der da, spøkelse!
Hva? Tror den er på feil rom. Nei. Det var den på badet. Oh my god, det skremte meg, hva faen? Var den inne på badet? Hva skremte deg? Ja, det var inne i badet. Hva faen du sa? Du bare skrek. Det skremte deg med den spillet, ja. Ja. Stopp! Nei. Du trodde det var for å spille? Ja, den... den lange. Wait! Ta med ghost goggles. Ghost goggles. Ta med deg. Vann, kan jeg ikke bare bruke det sånn nær vinduet? Jo. Martin, det er veldig poggers da. Oi, spøkelse! Så, kanskje jeg spørre hans spørsmål da? Ja. Jeg har krucifix med meg. Bare gå inn på rommet, på badet. Kom seg spørre på land. Åja. Hvor er det? På badet. Spiritboksen? Jeg hadde en inventory, men så ja. Ja, ok, jeg går. Kanskje jeg trenger IMF5. Eller IDM. IDP? Oi, oi, oi. IMF. IMF. Hvor du får IDM fra? Hva er IDM? IDP. IDM. Hvorfor må det være sånn spooky musikk? Ja, du må snakke om IMF, ikke sant? Ja. Ja. Ja, hvor du får IP bullshit ditt fra? Sean, du Du bruker Superman G. Ja. Ja, ikke... tingen. Ah, nei, det er bare for at jeg skal få den, og så skifte over til Ninja Monkey. Var det du? Ja. Putt inn en krucifix nå. Hvor var den tingen? Hvor var din? Det ligger der en plass, sikkert. Ja. Ok. Høyre klikk for å stå den på, og så hold den i K. Do you wanna hurt me? What do you want? Closure. Oh. Så det er spirit box, så det er spirit. Ok. Skal se. Hva var det? Ok, ta med krucifixen din. For den forsvinner ikke. Bare om krucifixen ligger på badet. Du skal tilbake liksom. Bare gå tilbake. Haha, get fucked, ghost! Sjons, kommer du? The spirit. Ja, snart. Så, the spirit. Det er sikkert en egi. Ok, det var en spirit. Aha! Takk! Men døde ingen av dere? Jo. Martin, nei, døde. I starten. Ja. Fordi vi hadde ikke en crucifix. Martin, ingen av en crucifix. Except da, dumbass. Dette huset ser sånn skummel ut. Nei, ikke ditt, jeg hater dette huset. Snyk, kjønn. Vær litt. Hva skjer? Martin, kyss! Hva? Hva gjorde du? Jeg gjorde ingenting. Nei, hvorfor... Hva du sa?
Hvorfor er mikrofonen ser høres litt bedre ut? Nei, nei. Du, når du sa kiss, jeg hørte det sånn bra ut. Ja, ah, det var fordi jeg gikk vekk fra mikrofonen. Oi. Prøv det mer. Jeg sa ikke. Prøv bare ikke snakke i det hele tatt. Ja, ja, også det. Ja. Ah. Jeg kan ta room temperature shit. Ok, jeg kan ta spiritbox og bok. Vent, Martin, har du tatt sånn brille shit? Ja. Ok, da går vi. Nei, har noen crucifix? Nei, vi trenger det enda. Ok, da. Vi må finne rommet først. Bruk IMF-en for å finne rommet. Vi nytt. Hvem er det som... Her. Å, det er her, det er her. Ok, plasser den ned dine. Det er noen kamera. Har noen... ghost til hjem? Så skal vi ut og hente flere ting? Ja, ja, ja. Ja, veldig. Jeg kan ikke ta boka foran kamera. Er det bra nok plassering? Jeg tar crucifix. Jeg bare skal spørre en spørsmål her, da. What is your name? Ja, han skrev i boka. Ok. Jeg spør to ting til. Evidence. What do you want? Ghostwriting. Ok, det er ikke spiritbox. Nei, Sean, spør det masse ganger. Hvor? Å, oh, dere, dere! Phantom of Motion. Du må bare sjekke, kan du sjekke freezing temperature, er det freezing temperature? Er det under null? Nei. Det går under null med en gang du endrer den, ok. Det er ikke freezing temp. Og... her er ikke crucifixen her? Ja, jeg har crucifix. Yeah. Ok, kan du gi meg IMF-en, sånn at jeg kan se på den hele tiden, fordi jeg har ikke noe annet å gjøre. Jeg burde kanskje prøve å spørre den litt mer. Ah. Hvor er den? Hvor er den? I gangen, den er i gangen, den er i gangen, den er i gangen. Den kommer mot oss nå. Prøv å springe vekk. Jeg har crucifix. Han er her! Ikke hjemme, det er ikke IMF-en. Skru av IMF-en. Ok, jeg gikk inn hjem med vilje for å se om det var IMF-5. Det er ikke IMF-5. Ok. Så det er enten en Owen eller Oni. Ok, jeg kan se etter fingerprints. Hvorfor pifen søkt? Ok, det er enten... Men åja, det er ikke spillbokst. Åja, det er Owen. Det er Owen. Ok, det er Owen. Vent. Ta... Gå ut, Jonas. Vent. La meg være her litt mer. Hvorfor det? Okay. Du, det er en Doen. Hvor du skal? Jeg er helt sikker. Det er ikke IMF, det er ikke Freeze Temperatures, det er ikke Spirit Box. Det er Fingerprints. Jeg skal helt sikker, jeg skal gå og finne Fingerprints. Jeg skal gå og finne Fingerprints. Jeg må etter middag. Ok. Jeg voter på Doen, så jeg er egentlig bak her. Ok. Nei, du kommer tilbake etterpå. Jeg ser ikke fingerprints da, men det må være fingerprint. Hva du gjør for noe, Aronas? Hvor du er? Inni vann. Sean, se på bildene. Ja, nice. Han ser... Ok, hva missions vi har? Stopp og hunt with the crucifix. Ok, ta crucifixen, gå inn, og så få den til å hunte, og så bruk crucifixen. Hvorfor må jeg gjøre den til å hunte? Det er en mission, der får vi ekstra penger. Så bare få den inn, få den til å hunte, og bruk, legge ned crucifixen. Gå innenfor inngangen, og så bare, når den kommer, bare ta bilder av den, sånn shit, er det noe? Men, ok. La oss bare være 100%. Motion sensors, writing og spirit box. Nei, det er ikke spirit box. Hva hvis jeg går inni der, spør jeg jævlig masse? Nei, jeg spurte en jævlig masse, det er ikke spirit box, jeg er 100% sikker. Det er en Doen. Da går vi da.
Ja, men du... Åh, jeg har ikke lyst på ekstra penger. Nei, hva skal jeg bruke penger for? Sånn, equipmentet ser kulere ut. Men ok, da går vi da. Nei, jeg bryr meg ikke om kule equipment. Ok, greit, da går vi da! Du var ikke doen, ikke sant? Ja. What? Det, nei, men det var ikke... What? Oh my... Sean! Nei, du, det var ikke IMFM! Hvor lenge tror du Martin skal spise? Kanskje sånn 10-15 minutter. Oi, oi, oi. Vi kan ha en quick match, da. Cozy Hope. Vito? Ja. Ok, Prospector? Ja. Ikke quick play, da. Ikke det, vil jeg. Server, da. Ok, ikke det. Crate! Der. Private. Ghost-type. What? Du kan ha en AI-ghost? Vent, du kan ha ghosten som en player? Prøv det. Nei, nei, nei. Maximum players. Jo. Sure. Invite meg, da. Kan han velge en sånn map? Oh! Ok, hva map vi vil ha? Vi vil ha... Poseum. Og... Medium. I don't know. Invite a friend, come on. Ja, du har ikke meg som venn. Nei, men jeg kan invitere folk som er bare på lobbyen. Den inne på spillet, der. Så han inviterte deg nå. Det står ingenting. Prøv igjen. Ja. Okay. Sånn. Equipment. Ban! Jeg kan banne deg! Nei! Equipment! Vi har ikke equipment. Ja, equipment. Kamera 2. Det tror jeg alt vi trenger. Sånn. Ok, så gjør jeg nå. Ingen flashlight. Det trenger vi ikke, ok? Hvorfor trenger vi? Slipp vi tre... Hvorfor skal vi ha flashlight? Mm. Vi vet hvor alt er. Ok. Så du tar sånn ghost orb shit. Sånn at du kan si ghost orbs. Ok. Jeg tar... Ja. Den. Drop flashlight, og så tenker jeg... Riem. Crucifixen, kanskje? Kanskje, ja. Jeg tenker kanskje ikke spiritboksen en gang. Så tenker jeg crucifixen. Og så tenker jeg IMF. Jeg tar kamera og... det. Jeg kan ta den. Ok, da går vi. Ta ut IDM. Jeg har ikke den. Jeg har bare freezing dem. Vi kjøkkenet først. Ingen til på kjøkkenet. Her bak her da. Ingenting bak her. Her da. Nei. Oh, det er back bedroom. Det er bedroom her. Det er frisk intakt. Ok, jeg bare spør nesten. Er det crucifixen her? Nei. Går det henten da? Nei, jeg er henne. Sorry, jeg er henne. Oh. Går det henten? Shit, fortsatt. Ok. Jeg bare spør noen spørsmål her da. Bok. Og IDM. Hva var det? Ja. Det var bare en dame som løpte forbi meg. Det er bare jumpscare. Ja. Ok, vi må gå. Jeg går litt i bilen igjen, jeg heter flashlighten min. Kom ut. Og du tok crucifixen også.
Dick. Jeg tror ikke det er sprut nok, men vi kan fortsette å prøve. Is it ghost orbs? Jeg så ingen ghost orbs, nei. Oh ja, evidence. Freezing temperatures. Faktisk, skal se på kamera. Det gjør kanskje litt kjedelig på kamera. Du, du la boka sånn at vi ikke kan se det på kamera. Jo. Ok, jo, ok, vi kan se det så vidt. Identify the type of ghost, stop a hunt with a crucifix, discover an extra piece of ghost evidence, survive a ghost hunt. Hva er extra piece of ghost evidence? Ok, vi må inn igjen, og så må vi finne noe. Vi må inn og finne bein eller noe sånt. Vet du hva, nei. Er du nest? Ja, ja, vent. Jeg tar kamera. Vent. Vi må finne bein eller ribcage eller noe sånt. Vær klar med crucifix, da. Mm-hmm. Er det det? Jeg fant det. Men hvor er den der nå? Light shit. Her. Sånn dere vil ta på lys igjen. Åh, jeg ble jumpscare, fy faen. Av hva? Spillet. Det skremte meg. Hva var det? Det er sånn, han sprang inn i meg liksom. Fra liksom, og sprang... Hvordan var det en Oni? Ja, vi suger, Martin. Det var spiritbox for en eller annen slags gunn. Ja. Martin, jeg sa til han, la oss bare prøve det mer. Han bare, nei! Og da var jeg fjertet. Ok. Kameraet der han skrev i boka? Nei. Det er en veldig... sånn ghost som ikke liker å gi evidence i det hele tatt. Vi går sånn... vi prøver å gjøre den fort, men det er ikke fort i det hele tatt. Ja. Det er ganske vanskelig. Se på streamen min da, Martin. Nei. Ok, så vi må bare inn igjen. What the fuck? Nei, du, vi må inn igjen. Vi må prøve å liksom... få mer evidens. Hvordan? Jeg vet ikke. Åh, hent! Jeg sa... nei, kom til meg, kom inn hit. What? Nå må vi springe ut, springe ut. Det var rød. Var det? Ja, det var det. Jeg så det. Ok. Paranormal motion. Jeg tror ikke det... Ghost orbs. Åh, vi skrudde på lyset. Det er bra. Da kan vi se ting. Han toucher hjelm og stuff. Jeg tror det er fingerprints. En yokai, da. Yokai are common Japanese spirits that can be found haunting nearly any much. Nei, any location sensitive to electricity, they become more aggressive based on how much equipment is turned on. Ah. Vet du, ganske masse ting. IMF-en. Jeg vet ikke. Ja, de gir jævlig masse aktivitet akkurat nå, da. Men de skriver ikke i boka, så de ikke går sånn ting. Den, ja. Så, det gjør ikke masse. Du sa det jo ingen ghost orbs? Ja, ingen ghost orbs. Og jeg tror ikke det er spiritbox heller. Så det er mellom IMF-5 og fingerprint. Såg du på IMF-5 mens han hunter oss? Nei, jeg bare løpte. En Jupiter, hva er det da? Jupiter is documented in slaved folk or with the most modern person being a vampire. Jupiter rises from the grave if their soul has not been redeemed from their sins. They seek the blood of victims, becoming faster and more emboldened to hunt with each kill. Skal vi bare si yokai, bare bli ferdig? Ja, du vet hva? Ja, bare jubir. Eller, yokai. Ja, bare ferdig? Ja. See you later, bitch! Vi er ikke 100% sikre på om det er riktig, men vi bare gjettet. Eller, ikke gjettet, men liksom, ok, det var en yubir. Ja. Det var mellom de to da, men det går bra. Skal jeg invitere dere? Ja. Ja.
Vi er ikke på samme server som jeg. Åh. Ok, da... Invite friend. Vente på. Join. Confirm. Martin. Ja? Du kan gjøre at sånn... Ghosten blir kontrollet by en AI. Eller et player. Mm. Ja. Åh. Gjør det da. Gjør det denne gangen. Vi liksom prøver å teste det. Kom an da, ah, du er nødt til å invitere meg. Jeg bare joinet serveren din. Du var på en annen server i sted. På samme server. Martin. Oh. Ja. Bare inviter meg da. John player. Ja, men du skiftet lobbyen til. Du var i den da, men. Ah, ja, ok. Player. Nå kan det være fem folk. Åh, oh, fem folk. Ok, bare starta. Ikke hard da, Martin. Men easy. Ingen equipment. Null equipment. Jeg kan ikke velge noe. Hva? Ok, la oss se dette da. Jeg kan velge mellom 8 hus. Family home da. Ja. Kan ikke velge noe items, ja vel. Jo, du. Gud hater meg. Og aldri lar meg være imposter. Så la meg være ghost. Jeg skal ikke gi ut rollen min. Hvorfor er det sånn svart? Jeg er sånn ut i venstre med. Oh, nei! Wow. I'm a ghost hunter! Ja, ha ha ha. Nei, du... You are a ghost hunter. Nei, så so Martin er... Oh my god. Vi er spett. Skal jeg sagt hvor ghost er? Ja. Nei, Martin, la oss lære hvordan du spiller dette. Martin, så du kan liksom skrive i boka sånn shit da? Sikkert. Så vent, kan du bare ikke gjøre det? Ja, men Aron, jeg tror dine garasje er ikke en safe spot. Tror du? Martin, hva du gjør akkurat nå? Jeg gjenger rundt i huset. Kan du gå ned til garasje og se om du klarer å gå ned til garasje? Selvfølgelig kan jeg gå dit. Er du her nå? Jeg er på vei. Men la oss se hvis det går sånn oppover i DM 5. IMF. Ja, i DM, basically det samme. IDP 5. 445. Du, Martin, er du her nå? Jeg vet ikke veien ut av huset. Ut av huset, faktisk. Det er inn i huset, da, ja. Ja, men jeg kan jo gå rundt, da. Hva er dette her? Ser du oss? Åh, oh, hva er dette lyd? Hva er lyd, Martin? Jeg tånte. Nei, ikke tånt. Nei, ikke gjør det, please. Jeg kan nei, fortsette. Ja. Er du her nå? Nå er jeg oppe. Hvor er du oppe? På vanlig nivå. I stedet var jeg nede på sånn bunnivå, det var derfor jeg ikke fant noen vei ut. Hva? Ok, Martin, kan du prøve, kan du love å ikke drepe oss? Nei, men vi skal bare finne ut hvordan det er sånn her. Aaaaaah! Ta Sean, ikke meg! Hvor er det? Nei, ikke. Åh. Åh, gi meg IDM 5. Jeg må se. Aaaaaah! Nei! Jaaaaah! Hvordan drepte du oss begge? Hva? Hvorfor kom det rødt lys ut av deg? Det var en djinn. Hva faen er det en djinn? Men det er jo OP som bare faen, du kan drepe seg begge! Dude, jeg vil være ghost. Dude, det er som å spille, det der er som å spille Insanity på Asylum. Naa. Dude, Sandy Asylum er ganske gøy da, alt jeg skal si. Jeg har ikke gått lenger inn enn 3 meter da, men... Yeah. Jeg mener, jo, jeg var sånn spørsmål. Ja. Martin! Ja? Insanity på Asylum, gjør det. Jeg kan ikke velge game mode, men jeg kan velge... huset. Oi, kom, jeg velger Isa. Åh, Rebecca! Nei, velg Asylum! Jeg kan ikke. Nei, men... Gi den jævla kallen!
Nei. Bare, whatever, bare putt på. Martin, ikke ha player, eller som, ja, player. Ja, du må starte en ny lobby, men det gidder, så det kan jo. Start. Jo. Sean, jeg vil være ghost. Jeg vil være ghost. Jeg må uploade. Ghost, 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 ghost. Det er en 33% chance. Å, hun livet. Immediately, ok. Jo, du, kommer, jeg ser, det kommer til å bli Martin igjen. Nei. Å, oh, nei! Å! Oh! Mhm! Nei! Jeg må gå ut av her! Jeg vil ikke være her! Det er ghostwriting i boka! Så misten er bare faen, da. Ghostwriting? Når? Hvor? I boka. Å. Oh. Ok, ja. Som er evidence, ghostwriting. Vi trenger ikke lommelikk, hva faen? Ok. Du, han her dyne var ganske skummel. Oi, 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 jeg skulle nesten skite meg selv. Oi. Ja. Martin, hva gjorde du når du hunter? Bare liksom, hunter du, og så bare går du ut, og så bare liksom... Jeg trykker med hunt, og så bare gjekker jeg inn i dere. Ja, ok. Kom an, Aronas. La oss gå, Martin, kan du se meg her oppe nå, bak deg? Nei, jeg kan ikke se deg. Nei, takk at du sier hvor vi var. Hvor du var. Stopp og skriv! Du vet ikke hvordan. Ja. Den gjorde jeg automatisk. Jeg bare følger etter dere. Jeg er litt redd bak deg. Jeg er i døra nå. Jeg åpner opp døra. Nei. Se, jeg kan opp døra. Nei! Bare ikke løp! Løp! Ingen IMF. Hva er dette livet? Det var rævlig skummel. Martin, ser du meg nå? Nei. Jeg ser opp i fjeset deg, men jeg ser inn i deg. Vent, jeg escape av deg. Hala mo, get wrecked. Nei. Vent. Jo, sup, bro. Hvor er du, Martin? Hvor vet du ikke hvor han er? Martin, det er ikke en IDM5. Det er ikke IDM5. Ok. Det er ghostwriting. Martin, gikk du ut igjen? Det er ingen trenger å gå ut. Nei! Han er oppe! Følg etter han! Han går i TV-rommet. Kan ikke bygge opp all energien min. Sykt! Hvor du var? Hvor du var? Gå til plassen du var, gå til plassen du var. Nei, han skal ikke vise meg. Sean, det er ikke, Martin, det er ikke IDM5. Jeg skal se på etter fingerprints. Du, la oss teame opp på Sean, la oss faen finne ut hva han er. Han pisser inn i meg! Yes! Men, hva? Hvorfor er du ikke... What? Jeg voter Revenant. What? Du, det var Wisp, Jarl Mungo. Hvorfor er du voter Revenant? Sånn du ikke kommer til å drepe meg, jeg dømmes. No. Nei, jeg vil være spøkelse da! Hallo, jeg recorder. Ja, det var jo dumt da. Nei, please, Martin! Ha det! Nei! Please! Oh my god. Fordi han er en slemming. Tusen takk alle sammen. Ha det.